Kjære alle sammen, velkommen til Universitetsaulaen og til denne høytidelige anledningen. Og gratulerer med dagen til dere alle. Dear new doctors, family, friends, guests and colleagues, and dear all friends of the University of Bergen. It's a great pleasure to welcome you to this university aula for the celebration of our new doctors. It is a special day. It's a special day for the new doctors, but it's also a hugely special day for the whole university community. Today, we award the degree of PhD to our doctoral candidates. This is the highest academic degree that it is possible to attain. And this is therefore a milestone for any academic career. And it is a threshold to pass for the service in science and research. The PhD is fundamental to our university and to research. We can learn a lot about the scientific community at the University of Bergen by looking at our new doctors who are here today. We can see at least three things clearly. First, we see that our research is multi and interdisciplinary. Today, we celebrate 105 new doctoral candidates, graduates, representing 7 faculties. They have studied subjects ranging from antibiotic exposure in newborns, to the exploration of musical improvisation in teaching environments, from the effects of climate change on alpine plants to rural cultures in medieval Norway. Secondly, we can see that research is international. This is evident from our new doctors here, with backgrounds from 26 countries spanning 4 continents, you are a diverse group. Science is international, but we are the same scientific community across borders, and we share the same values. The value of our scientific work is not defined by who we are, but by the quality and the integrity of our hard work. And that brings me to the third and the last point. Our research has high quality. The work done by our doctoral candidates has met high academic standards. And as members of our university, they have contributed to our many research groups and projects. So, thank you for choosing the University of Bergen for your research. Kjære doktorer, gratulerer med dagen. Høytidlige dager som dette på universitetet er alltid spesielle for oss som arbeider her. Dere har arbeidet med avhandlingene i en urolig tid, med uro, pandemi og nå med krig i Ukraina og en helt ny geopolitisk situasjon i Europa. Jeg er sikker på at det har preget arbeidet deres på ulike måter. Det finnes ingen snarvei til en doktorgrad. Det er hardt arbeid, og et arbeid som er vedvarende alltid til stede, selv om dere ikke var på kontoret, eller på campus, eller på laboratoriet, har dere alltid arbeidet med dere. Det er et arbeid som er kreativt, nysgjerrig, men bestemt på å komme til bunns, men også på samarbeid og på fornye. I disse pandemiårene vi har lagt bak oss, har forskningen fått en større anerkjennelse i samfunnet. Pandemien har vist oss dens nødvendighet, forskningens og vitenskapens nødvendighet. Vi er avhengige av vitenskap, vi er avhengige av teknologi, vi er avhengige av forskning og kunnskap. Vitenskapen, den er aldri nøytral. Den peker framover,
Det handler om å endre noe, om å forstå mer. Den er aldri bare problemløsende, men den handler også om å finne problemene, om å definere problemene, definere spørsmålene. Så la oss være ærlige i at det ligger et stort ansvar i denne definisjonsmakten. Vi skal også se det som ikke er åpenbare problemer. Vi skal finne de nye spørsmålene, og vi skal finne hullene i tankekartet, blindsonene våre, og det som blir oversett av historiens vinnere, av tidligere og samtidige forskere. Og vi skal hylle motet til de som går motstrøms og tenker på tvers, og til de som bygger videre, også til de som bygger videre, som gir sitt viktige, nødvendige bidrag til å styrke en tese, til å fylle et bilde. Einstein sa at det viktigste er å aldri stoppe å spørre. Og det interessante med forskning og vitenskap er at det er en ustoppelig utspørring. Det tar aldri slutt. Mot noe uendelig større, noe fjernt, og mot noe uendelig lite. Og ofte handler det om en kombinasjon av teknologi, forskning, innovasjon, tenkning og mot. Jeg tenkte når jeg skulle skrive den talen her, at jeg skulle spørre ChatGPT om dette, om de kunne hjelpe meg, men det har jeg faktisk ikke gjort. Så jeg skal komme heller med et historisk eksempel på hvor viktig innovasjon og formidling er. Og da skal vi tilbake til 1609. Og til Padova. Og til den korte avhandlingen Siderus Nuncius, skrevet av Galileo Galilei. Da skapte han med den en helt nytt syn på himmelen. Helt uhørt da, ved hjelp av et nytt mystisk instrument, nemlig teleskopet. Galileo hadde da forbedret et mer primitiv versjon av teleskopet som han hadde sett i Europa for et år tidligere, og han rettet opp og skapte sitt eget teleskop og rettet det opp mot himmelen da fra Padova. Og da så han utrolige ting. Han så nye stjerner, måner rundt Jupiter, helt uhørt. Og noe enda kanskje mer fryktelig, at det var fjell på månen. Månen som skulle være dette perfekte teologiske himmellegemet, hvor alt ifølge teologien skulle være uforandelig og glatt. Han visste da at han ikke var alene om å observere himmelen. Han sørget derfor for å publisere funnene sine, og han publiserte det internasjonalt. Så da valgte han å skrive på latin, og ikke på italiensk. Han skrev i full fart og publiserte det ut til Europa, slik at hele Europa kunne lese om disse funnene. Og denne korte vitenskapelige teksten, som heter Stjernenes budbringer, den ble straks en sensasjon, og det geosentriske verdensbildet fikk et skudd for baugen, og boken ble en av de mest oversatte bøkene i Europa det kommende århundret. For Galileo gjorde også en annen ting. Han sørget for å sende et eksemplar av denne korte lille boken sammen med et teleskop til mange europeiske fyrster. Og slik kunne de selv, om de ikke trodde han, erfare. Vi vet at det kostet Galileo mye. Rettssaker, inkvisisjon og forfølgelse. Men vi kan være enige om at det var verdt det. Så jeg har lyst til å komme med en nyere historie, nærmere historie. I neste måned skal vi markere 150 år siden oppdagelsen av lepra-basillen her i Bergen. Armaur Hansen er en del av vår stolte vitenskapshistorie her i Bergen. Oppdagelsen representerte et medisinsk paradigmeskifte da den for første gang viste at en bakterie er årsak til kronisk sykdom. Den representerte også et epidemiologisk gjennombrudd med konsekvenser for forebyggende medisin og helselovgivning i Norge og globalt.
Och den är också en historia om registerforskning. Världens äldste patientregister, lepraregistret, var också en viktig del av Armaur Hansens success. Och den befinner sig nu på UNESCOs världsarvlista. Registret, det skapade grundlaget för medicinsk födselregister i 1969. Och det är nu helt blodfärska registret Praxisnet, som är ett register för primärhälsotjänsten. Helt färskt. Data och god forskning är avgörande för bedring av folkhälsan. Och många av de problemställningarna som Armaur Hansen diskuterade är framdeles högst relevanta i världen idag, som förhållandet mellan individets frihet och kollektivets rätt på beskyttelse i möte med en smittsam sjukdom, som etik och sjukdomens sociala kart. Armaur Hansens byste finns i hagen rätt utanför aulan här vi är idag. Vetenskapens kultur, den är en av våra viktigaste institutioner, och den gamla institution som handlar om fällskap, om historia, om konkurrens, om viljan till att förstå och om viljan till att ändra världen till det bättre. För vi lever i oroliga år och krisen är den nya normalen, men vi ska aldrig undervärdera styrkan i vetenskapen kombinerat med demokratiet vårt. Och vi måste förmedla kunskapen vår. Många av er vill finna arbete vid universiteten, andra i forskningssektorn, i institutsektorn. I stadig större grad så ser vi också att en PhD förut en karriär andra städer i andra sektorer, men på alla områden vill forskningsutdanningen ha en enorm värde. Samhällsutmaningarna våra är stora, de har ökt. De är komplexa. Och vi har ett sett i räcken med kriser som vi det har vi sett i de kriserna vi har mött de senaste åren, med pandemin, med krigen och med global uppvärmning och en varslad kris i och inte bara en varslad men en reell kris i biomangfald. Alla är utmaningar som kräver forskning, tvärfaglighet, förmedling. Dear all new doctors, on a final note, I want to say just one last thing. You have all worked extremely hard for several years now. Completing a PhD is not an easy task. I therefore hope that you will take this day to feel pride of your efforts, pride of your contributions to the scientific community. So, congratulations to you all. Gratulerende dagen.
Tusen takk, første rektor, for en flott tale. Og tusen takk også til Sjøen Fong på Flygel, som spilte et solostykke for oss, og det var fra Estamp, første sats, komponert av Claude Debussy. Sjøen er student ved Griegakademiet ved UiB. Jeg er viserektor, Benedikte Karlsen, og jeg har den store gleden av å lede denne doktorpromosjonen. På promosjonen i dag deler vi ut diplomer til nye doktores som har disputert fra høsten 2022. Alle kunne dessverre ikke være til stede fysisk, men dere som har disputert og som følger med digitalt vil også bli presentert. Så da er vi klare til å starte, og først ut er det medisinske fakultet. De nye doktorene presenteres der av dekan Per Bakke. Vær så god. Høsten 2022 ble det ved det medisinske fakultet avlagt 50 doktorgrader, hvorav en doktor filos. 31 av disse er til stede her i dag. Tre av gradene er fellesgrader med Havassa University. Doktorgradene er utført i samarbeid med partnere ved andre fakultet, universitet og institusjoner, ikke minst Haukeland Universitetssykehus og næringsliv både i Bergen, resten av Norge og i utlandet. Jeg skal nå gi en kortfattet presentasjon av doktorgradsarbeidene til de som er med her i dag, og jeg vil be første pulje med doktores komme fram. Hivot Amare har studert sykdommer og undernæring hos barn i grunnskolen i Gedeo-fylket i Sør-Etiopia. Spesielt har hun vektlagt studier om tarmparasitter, hudinfeksjoner og akutt og kronisk undernæring. Hivot Areru har studert bruken av helsetjenester på den etiopiske landsbygden og vurdert befolkningsdynamikken i samme befolkning. Hun finner at få bruker helsetjenestene og at mange fødsler og dødsfall ikke registreres. Cecilie Askeland. Hun har undersøkt vevsbaserte signalstoffer knyttet til egenskaper hos kreftceller ved brystkreft. Studiet gir økt kunnskap om samspillet mellom kreftceller og miljøet rundt cellene, og vil på sikt kunne bidra til mer persontilpasset diagnostikk og behandling av brystkreft. Jan Erik Berge. Berge har undersøkt pasienter med svimmelhet og funnet at pasienter med sykdom i indre øre i hovedsak ikke har økt dødelighet. Arbeidet har også vist at det er viktig å skille mellom episodisk og vedvarende svimmelhet når man diagnostiserer disse pasientene. Siren Berland. Hun har undersøkt tre unike familier som alle har en sjelden årsak til vekstforstyrrelser. Dette innebærer feilregulering av genuttrykk, men ikke nødvendigvis endring i DNA-koden. Undersøkelsen i alle tre familiene har tilført ny og nyttig kunnskap om tilstander som skyldes feil i genreguleringen. Maria Besem har jobbet med et stoff som er nødvendig i produksjonen av dopamin i hjernen. Hun har laget ørsmå nanopartikler med dette stoffet inni. Disse nanopartiklene kan brukes til erstatningsterapi for mennesker med lavt nivå av dopamin i hjernen, som for eksempel Parkinsons pasienter.
Alok Bahn. Bahn har forsket på neurofilamenter som biomarkører innenfor multiple sklerose. Han har funnet at neurofilamenter ved diagnosetidspunkt kan forutsi fremtidig sykdomsutvikling. Peder Bjorland har forsket på nyfødtsresuscitering, det vil si gjenoppliving av nyfødte. Ved analyse av videoopptak og signaldata av nyfødtsresuscitering bidrar avhandlingen hans til videre utvikling av retningslinjer for behandling av disse pasientene. Fateme Shalabianlo. Hennes PhD-arbeid viser betydningen av at det er mange faktorer som påvirker omsetningen av metadon i kroppen, og understreker viktigheten av at en individuell tilpasset dosering for å redusere tilbakefall ved behandling av rusmiddelmisbrukere. Helene Dahl har forsket på ernæringsstatus hos pasienter med kronisk nyresykdom. Hun har funnet at disse pasientene har en høy forekomst av overvekt og fedme samt muskelsvinn. Hun påviste også at ernæringsstatus, spesielt muskelsvinn, var assosiert med økt dødelighet i denne pasientgruppen. Shushi Dakal har studert rollen til det såkalte AXL-proteinet i å regulere immunresponsen ved kreft. Han fant at kreftceller bruker AXL-proteinet for å unngå immunødeleggelse. Studien hans avslørte også at hemming av AXL-proteinet forbedrer effekten av kjemoimmunterapi ved kreft. Mereru Di Norge har gjennomført en oppfølgingsstudie av ca. 900 barn og deres mødre i et tørke- og hungersutsatt område i Sør-Etiopia. Han har analysert risikofaktorer for underernæring hos disse barna og deres mødre. Grete Engeseth. Hun har studert stråleindusert hjerneskade etter protonterapi for kreft i skallebasis, og fant at ca. 17% av pasienten i studien fikk tegn på hjerneskade. Kandidaten fant at den økte biologiske effekten av protonterapi kan være høyere enn det man i dag har antatt. Anne Falleide. Hun har undersøkt informasjon om retur til sporten for utøvere som har gjennomgått kirurgi for kneskader. Hun har spesielt fokusert på fysiologiske faktorer. Johannes Fischer. Han har i sitt doktorgradsprosjekt undersøkt plager i kjeveleddet hos pasienter med barneleddgikt. Kjeveleddsplager ble funnet i omtrent halvparten av deltakerne med leddgikt, sammenlignet med omtrent en fjerdedel hos friske kontroller. Han har også vist at man kan kontrollere disse pasientene med presis billeddiagnostikk. Elisabeth Fjeltveit. Hun har gjennomført kliniske studier av pasienter med influensa- og koronasykdom. Studien har vist betydningen av hurtig influensadiagnostikk for rask oppstart av behandling. Videre har forskningen definert langtidsplager etter mild koronasykdom, og vist at restplager er vanlig selv 18 måneder etter gjennomgått infeksjon. Elise Grytten. I dette doktorgradsprosjektet har målet vært å undersøke hvordan tilskudd av flerumettede fettsyrer påvirker ulike risikomarkører for hjerte-karsykdom. Hun fant at tilskudd av omega-3 og omega-6 fettsyrer førte til endringer i fettprofilen,
som er forbundet med redusert risiko for hjertekarsykdom. Lena Hansen. Under doktorgraden utforsket hun forskjellige strategier for å forbedre eksisterende influensavaksiner, og fant at antistoffresponsen mot en viss del av overflaten til viruset ga bred og robust beskyttelse mot influensavirus. Kristin Harris. Hun har i sitt doktorgradsprosjekt identifisert kirurgiske pasienters risikoområder for komplikasjoner, og ut fra risikoområdene utviklet og testet en kirurgisk sjekkliste som pasienter kan bruke før og etter operasjon. Mohammed Hassan. Målet med denne avhandlingen var å undersøke tredimensjonal, 3D-printede kunstige stoffer for bruk til dyrkning av beinvev. Avhandlingen viser at ulike kunstige stoffer kan brukes til å lege defekter i hjerneskallen i dyremodeller. Martha Haugstøl. Hun har karakterisert immunceller i blod av fettvev og identifisert spesifikke cellegrupper som er assosiert med fedme. Disse funnene gir en økt forståelse for hvordan immunceller i fettvevet kan bidra til utvikling av sykdom. Håkon Hol har forsket på om evnen til nedsatt til fortsatt nevroplastisitet hos pasienter med mild kognitiv svikt var synlig ved billeddiagnostikk. Han fant at den var til stede i den såkalte hvite hjernesubstansen, og at trening ga best resultat på hjernens mikrostruktur. Randi Ilis. Røntgenundersøkelse av tenner og kjeve er et viktig diagnostisk verktøy. Dog utsettes pasientene for stråling. Spesielt er barnepasienter utsatt fordi de er mer strålefølsomme. Hennes avhandling viser at man kan begrense røntgenstråling, blant annet ved at undersøkelsen er koblet til den terapeutiske tenkningen og planleggingen. Nils Jøgi. Doktorgradsavhandlingen viser at helmintinfeksjoner i Nord-Europa kan være mer vanlig enn det man har antatt. Eksponering for helminter ser ut til å ha betydelige konsekvenser for allergirisiko og lungesykdommer. Silje Kjølle. Hun har undersøkt eggehvitestoffer ved brystkreft for å kartlegge nye biomarkører for mer presis diagnostikk og behandling. Det ble funnet forskjeller mellom ulike typer brystkreft og proteinsignaturer, som kan gi informasjon om forventet prognose for disse pasientene. Esther Kringeland. Hun har forsket på faktorer som er assosiert med endring i blodtrykk, og sammenhengen mellom det å ha et lett forhøyet blodtrykk i 40-årene og risiko for senere hjerteinfarkt. Hun har funnet at risiko for hjerteinfarkt stiger ved et lavere blodtrykk hos kvinner enn hos menn. Elisabeth Kvadsheim har forsket på hjerterytmevariasjoner, det vil si variasjon i tid mellom påfølgende hjerteslag, som indirekte sier noe om aktiviteten i nervesystemet og hjernefunksjon. Resultatene kan være til hjelp i utvikling av fremtidige studier innen diagnostikk og behandling av mennesker med psykiske lidelser. Line Lernevall har forsket på foreldre med brannskadde barn, og sett på hvilke behov for støtte foreldrene har når de er innlagt med barnet sitt på sykehus, og i perioden etter utskrivelsen. Hun har påvist 6 ulike behov for støtte som kan styrke foreldrerollen og familien hvis disse behovene blir imøtekommet. Lorentz Linde.
Postpartumblødning, det vil si blødning etter fødsel, er den direkte årsak som bidrar mest til verdens mødredødelighet. Linde har i sin forskning på tema benyttet store og i verdenssammenheng unike datafiler fra medisinsk fødselsregister og vist hvor høy gjentagelsesrisikoen for postpartumblødning er i en kvinne over generasjoner og mellom søsken. Birger Lindtjørn. Et makulahull er et lite hull i skarpsynet på netthinnen i øyet. Lindtjørn har kartlagt tilfeller av makulahull i Rogaland og undersøkt risikoen for å utvikle makulahull i det andre øyet. Han har vist at den kan oppnå gode resultater ved kirurgisk behandling av tilstand. Trine Ludvigsen. Hun har undersøkt voksne pasienter operert for håndleddsbrudd. Pasientene ble delt inn i to ulike operasjonsmetoder, såkalt enten innvendig eller utvendig stabilisering. Studien viste at pasienter operert med innvendig stabilisering kom seg raskere etter behandling, men etter ett år var det ingen forskjell mellom de to behandlingsgruppene. Joel Manahai. Han har studert forekomsten av antibiotikaresistente bakterier i nesen og tarmen hos pasienter med nylig påvist HIV-infeksjon i Tanzania. Studien viser at HIV-pasienter er i en risikosone for å få infeksjoner med resistente bakterier som kan være svært vanskelig å behandle. Nina McTiernan. Hun har forsket på et stoff eller et enzym som modifiserer omtrent halvparten av alle proteiner i cellen. Hun har studert ulike varianter av genet som koder for dette stoffet og arbeidet med å definere sykdomsmekanismene involvert. Benish Navassa. Norwegian Stroke in the Young Study, altså norsk studie for hjerneslag hos yngre, er et tregenerasjonsprosjekt som omhandler hjerneslag hos unge personer og deres familiemedlemmer. 5 års oppfølging med henblikk på nye hjerneslag samt død viste stort sett lik forekomst hos pasienter med gjennomgått hjerneslag sammenlignet med kontroller, hvilket tyder på god prognose hos hjerneslagpasienter og resultat av en god forebyggende behandling. På vegne av det medisinske fakultet vil jeg få gratulere de nye doktorene. Da vil jeg få be neste gruppe av medisinske doktorer som må komme fram. Trond Rød Pettersen.
Medikamentetterlevelse er dårlig hos pasienter med hjertesykdom. Avhandlingen hans har vist at årsakene til manglende etterlevelse inkluderer bivirkninger og psykologiske konsekvenser av hjertesykdommen. Informasjon om bivirkninger er særlig viktig. Carina Prestegård. Carina Prestegård har forsket på føllingssykdom, som er en arvelig tilstand hvor det skjer forstyrrelser i omsetningen av eggehvitestoffer. For første gang er det blitt påvist hos disse pasientene at forandringer i proteinmønsteret kan gi endret stoffskiftemetabolisme. Illimar Rekan. I denne avhandlingen er det blitt undersøkt om store molekyler av RNA kan brukes som potensielle mål for nye typer antibiotika. Han har undersøkt krystallstrukturer av RNA og ved hjelp av kunstig intelligens vurdert om de representerer gode mål for utvikling av nye legemidler. Luis Sanchez. Han har analysert konsekvenser av mer detaljerte biologiske nettverk som blant annet inneholder nedbrytningsstoffer av ulike eggehvitestoffer. Dette har resultert i en bedre forståelse av egenskaper til disse nettverkene, som igjen er et bidrag til bedre forståelse av analyse av sentrale biologiske systemer. Katarina Sarnov har forsket på glioblastomer, som er en krefttype som vokser i hjernen med svært dårlig prognose. Avhandlingen er fokusert på hvordan glioblastomkreftcellene invaderer frisk hjernevev, og også på et gen i disse cellene som kan være viktig for utvikling av resistens mot cellegift. Emma Sattrell. Ekstremt for tidlig fødsel skjer langt før lungene er ferdig utviklet. Sattrell har i dette arbeidet undersøkt lungenes diffusjonskapasitet, som er et mål på lungeblærenes funksjon hos personer født ekstremt for tidlig. Sattrell fant at diffusjonskapasiteten hos de for tidlig fødte var lavere i forhold til frisk normalfødte, og forskjell holdt seg opp gjennom barne- og ungdomsårene. Annelie Skjold. Hun har sett på brudd i spesielle tannkroner, undersøkt deres bruddmønster og forsøkt å utlede hvilke faktorer som kan ha ført til frakturen. Studien hennes viser at det er flere faktorer som materielltypetretthet, kronedesign og produksjonsmetode som kan ha en effekt på kronens overlevelsestid. Martin Stausholm. I avhandlingen til Stausholm ble kvaliteten av målemetoden trykkalgometri og effekten av laserterapi undersøkt hos personer med kneslitasje. Han fant at trykkalgometri er en god undersøkelsesmetode, og at laserterapi kan redusere smerte og øke funksjonen i denne gruppen. Christian Taulov. Han har studert mønster i antibiotikabruk i en gruppe av norske barn og nyfødte innlagt i sykehus. Funnene kan brukes til videre planlegging av antibiotikastyring og overvåking av antibiotikabruk blant barn og nyfødte i Norge. Irene Thorsen.
Hun har forsket på hvordan blodtrykk og elektrolyttregulering i rotter og mus påvirkes av saltbelastning. Hun har også undersøkt hvordan aldring i seg selv og etter saltbelastning påvirker elektrolyttreguleringen i vev. Hilde Tjora. Et stort antall pasienter blir lagt inn i akuttmottak med brystsmerter og spørsmål om akutt hjertesykdom, mens bare et mindretall faktisk har hjertesykdom. Hun har undersøkt et nytt høysensitiv troponin-essay og laget retningslinjer for å finne de faktisk hjertesyke med mål om å forbedre diagnostikken i akuttmottak. Anlau Vatne. I hennes PhD-prosjekt bidrar kandidaten til økt kunnskap om korrekt antibiotikabruk hos nyfødte. Det er lav forekomst av blodinfeksjon og antibiotikaresistens hos alle nyfødte i Rogaland, mens i gruppen av for tidlig fødte er det et stort antall som bruker antibiotika. Unødvendig antibiotika til premature, altså for tidlig fødte, ga økt risiko for sykdom og død. Heidi Vilmones. Hovedmålet i dette prosjektet var å beskrive bakteriefloraen i tynntarm hos mennesker. Studien viser at bakteriefloraen i denne delen av tarmen er sparsom og dominert av gram-positive bakterier assosiert fra munnhulen, og utfordrer dermed eksisterende kunnskap. Sverre Sahl. Vannhode hos spedbarn debuterer omkring 3 måneders alder, hovedsakelig hos gutter, og har en incidens på ca. 0,4 per 1000 fødte per år. Barna er gjerne forbigående motorisk forsinket, mens langtidsoppfølging av disse pasientene viser tilnærmet normal utvikling. Helene Årstad. Avhandlingen hennes har hatt som målsetning å studere det naturlige immunsystemets funksjon hos pasienter med hode, hals og nyrekreft. Hun har funnet at høy betennelsesaktivitet indikerer alvorlig forløp av sykdommen. Funnet styrker hypotesen om at kreftsvulster kan aktivere det generelle immunsystemet. Hildegunn Aase. Doktorgradsarbeidet hennes handler om å bruke 3D-bilder i mammografiscreening. Arbeidet tar utgangspunkt i resultater utført på brystsenteret på Haukeland universitetssykehus. Hovedfunnet var at 3D-bilder hadde lavere etterundersøkelsesrate, men samtidig like god deteksjonsrate som vanlig mammografi. Da vil jeg på vegne av det medisinske fakultet få gratulere de nye doktorer. Ved Fakultet for kunst, musikk og design ble det kreert 3 nye doktorer i høstsemesteret 2022. En i samarbeid med Universitetet i Tromsø, en i samarbeid med Høgskolen på Vestlandet,
Og alle tre er til stede her i dag, og jeg ber våre nye doktorer om å komme frem. Åsmund Espeland. Didaktisk improvisasjon i undervisningen er tema i Espelands vitenskapelige forskningsprosjekt. Lærerne må daglig ta en mengde spontane valg når de underviser for å håndtere ulike hendelser som dukker opp i løpet av arbeidshverdagen. Disse valgene kan skje innenfor læreren sin plan eller medfører at undervisningen tar nye og uventede retninger. Og dette er utgangspunktet for denne studien, der Espeland undersøker fenomenet didaktisk improvisasjon basert på feltarbeid blant lærere og lærerstudenter i musikkundervisning i kulturskole og ungdomsskole. Og improvisasjon er i denne sammenhengen å forstå som en profesjonell ferdighet, og hovedfokus i studien er på hvordan deltakerne improviserer i rollen som lærere i møte med elever. Erik Friis Reitan. Teleportation, eller på norsk teleportering, er en fiktiv teknologi som gjør det mulig å reise over enorme avstander på et øyeblikk. Ved å tenke rundt fotografi som en form for teleportering, har Reitan rettet fokus mot romlige aspekter ved fotografi, og hvordan den fotografiske opplevelsen kan ses som en grensetilstand mellom virkelighet og illusjon. Gjennom feltarbeid og utstillinger har han utforsket hvordan fotografi forholder seg til fravær og tilstedeværelse, og hvordan en slik utforskning kan danne grunnlag for immersive installasjoner. Ettersom prosjektet har utviklet seg, har installasjonene selv, og spesielt deres forgjengelighet, som fortidige hendelser, blitt et tema i Reitans kunstneriske utviklingsarbeid. Juliane Selvis. Juliane Selvis disputerte med det kunstneriske prosjektet Reading Out Loud. Det er en sterk tradisjon i billedkunsten for introspeksjon, kritikk og performativ adferd, mens hierarkier, avhengigheter og strukturer i det institusjonelle apparatet, ofte representert ved museet eller galleriet, har blitt kritisert og undersøkt av billedkunstnere som en del av deres praksis. Men her vender kunstnere sjelden blikket mot seg selv, som formidlere og bidragsytere av kulturelle tradisjoner innenfor den stadig mer globaliserte kunstverdenen. Selvis retter oppmerksomheten mot denne blindsonen i sitt kunstneriske utviklingsprosjekt. Hun har vært spesielt interessert i å undersøke situasjoner der kunstnere ser ut til å bryte uskrevne regler eller konvensjoner, og deres fagfellers respons på slike brudd. Og Fakultet for kunst, musikk og design gratulerer våre tre nye doktorer.
Ved det juridiske fakultet har det siden sist promosjon vært i en disputas, og kandidatene til stede i dag. Camilla Haukeland Olsen har forsvart avhandlingen «Realitet og proforma, et bidrag til lære om grenser mellom livs- og dødsdisposisjoner». Selv om vi kanskje ikke liker å tenke over det, så er alle her kommende arvelatere, om enn med litt ulik tidshorisont. Når vi er i livet, så kan vi fritt bestemme over våre eiendeler. Vi kan selge eller gi vekk det vi eier til hvem vi vil. Vi kan forfordele våre barn, eller gi vekk alt vi eier slik at det ikke er noe igjen å arve etter oss. Etter at vi er døde, så er det arveloven som bestemmer hvordan arven skal fordeles. Vi kan gjennom testament fastsette arvefordelingen, men bare innenfor visse rammer. Livsarvinger, det vil si barn og barnebarn, har som utgangspunkt krav på 2/3 av formuen, og ektefelle og samboer har visse særrettigheter. Som dere skjønner, så er det stor forskjell på disse reglene for avtaler som vi kan gjøre mens vi er i livet, og testamentariske disposisjoner. Da oppstår spørsmålet som Camilla Haukeland Olsen har satt nærmere på, nemlig grensen mellom livs- og dødsdisposisjoner. Et typisk eksempel vil være et ektepar som gir bort hytten til et av sine barn, skjøtet tinglyses, men foreldrene bruker fremdeles hytten og tar på seg alt vedlikehold og alle utgifter. Er da gaven gjennomført slik at dette er en livsdisposisjon, eller er det i realiteten en dødsdisposisjon? Haukeland Olsen undersøker hvordan denne typen rettslige spørsmål skal løses, blant annet gjennom dommer fra Høyesterett. Selv om denne grensen mellom livs- og dødsdisposisjoner er aktuell i alle land som har formkrav til testament eller pliktighetsregler, så er det opp til hvert enkelt land hvordan reglene skal være. Her er det hverken føringer fra EU, EØS-retten eller den europeiske menneskerettighetskonvensjonen, og slik sett samfunnet et av de få områder hvor man fremdeles styrer helt fritt gjennom det norske Stortinget. På vegne av det juridiske fakultet vil jeg gratulere vår nye doktor. Tusen takk til dekan Karl Harald Søvik. Vi lærte noe i dag også. Nå får vi et nytt musikalsk innslag fra studenter ved Grieg Akademiet. Benjamin Søreide og Tore Iversen på klassisk gitar skal fremføre preludium og fuge i H-moll av Mario Castelnuovo Tedesco. Etter dette musikalske innslaget fortsetter promosjonen med det matematisk-naturvitenskapelige fakultet. Det er dekan Gunn Mangerud som presenterer fakultetets nye doktores. Men først, vær så god, Benjamin og Tore.
Ved det matematisk-naturvitenskapelige fakultet ble det avlagt 25 doktorgrader i perioden 1. august til slutten av fjoråret. Av de så deltar 17 her i dag. Doktorgradene er utført i samarbeid med andre universiteter og høyskoler, forskningsinstitutt og institusjoner og næringsliv, både her i Bergensregionen, men også andre steder i Norge og i utlandet. Så jeg vil nå be fakultetets nye doktores første pulje å komme opp på podiet. Alessandro Bedroni. Fremtidens kvantedatamaskiner vil være i stand til å løse problemer som i dag er sikre på internett, og derfor vil true personvernet ved internettkommunikasjon. Forskningsfeltet som sikrer at fremtidige kryptografiske protokoller som skal brukes da i stor skala, og som må være motstandsdyktige mot angrep fra kvantedatamaskiner, er derfor i vekst. I dette arbeidet analyserte Bedroni den faktiske vanskelighetsgraden til noen av disse kvantebestandige protokollene, og målet er jo da å finne solide kvantebestandige matematiske problem for å etablere solide protokoller. Laura Ann Garrison. Fysiologi er vitenskapen som beskriver biologien, fysikken og kjemien for hvordan menneskekroppen fungerer. Dataene som beskriver fysiologi spenner fra molekyler og opp til populasjoner. For å forstå dataene, som ofte er store og vanskelige å jobbe med, kan visualisering hjelpe klinikere med å diagnostisere og behandle sykdom generelt skreddersy bedre. I denne avhandlingen utforsker Garrison hvordan teknikker fra visualisering og medisinsk illustrasjon kan gjøre det mulig for ulike brukergrupper å bedre forstå og kommunisere aspekter ved menneskelig fysiologi. Ragnhild Gya. I denne avhandlingen har Gya brukt observasjoner over en 10-årsperiode og eksperimenter både i laboratoriet og i felt for å undersøke ulike prosesser rundt hvordan fjellplanter blir påvirket av klima. Gya finner at fjellplantene reagerer positivt på oppvarming alene, men de taper i konkurranse med lavlandsplanter. Denne negative effekten av konkurranse viser seg å være størst i de våteste fjellstrøkene. Samtidig er fjellplantene fra våtere strøk dårlig tilpasset tørkeperioder. Funn i avhandlingen tyder på at fjellplantene våre trues av klimaendringene, og særlig da i de våteste fjellstrøkene våre. Helge Henjum. Protonterapi er et nytt kreftbehandlingsalternativ som kan spare friskt vev i større grad sammenlignet med dagens strålebehandling. I dette arbeidet har Henjum forsket på hvordan en kan få bedre behandling med protonterapi ved å ta hensyn til ulike biologiske effekter i doseplanleggingen. Henjum så også på beskjæringsteknikker i strålebueterapi. Ved å inkludere nye teknikker som inkluderer disse biologiske effektene, kan senskader etter kreft bli redusert. Ferenc Tibor Kagan. Fertiliserte egg bærer på mulighet til å utvikle en helt ny organisme. Likevel så er vår forståelse av hva som skjer under tidlige stadier av denne utviklingen mangelfull. Kagan har studert noen av prosessene som finner sted i de tidlige utviklingsstadiene. Han anvendte ukonvensjonelle modeller og kom frem til at kunnskap frembrakt gjennom modellsystem
ikke burde bli brukt for å forstå fertilitet hos mennesker, da genene som er involvert i prosessen utviser høy variabilitet mellom ulike arter. Mer forskning trengs rettet mot mennesker for å forstå menneskenes fertilitet. Tamini Kalan Antan. Atlantisk laks er nøkkelart i norsk sjømateksport, og Kalan Antan har i sin avhandling brukt atlantisk laks for å studere signalfaktorer som regulerer fôropptaket. En økt forståelse av mekanismene som styrer sult, metthetsfølelse og kontroll av fôropptaket vil gi mulighet til å forbedre dagens fôringsprotokoller. Studien har bekreftet tilstedeværelsen av tidligere rapporterte neuroendokrine faktorer som påvirker appetitt og fôringsatferd i laks, og identifisert flere nye biomarkører som kan brukes. Blant annet indikerer dataene at neuropeptidet AGRP1 er en mulig appetittmarkør. Håkon Midttun Kolstø. Magnetisk rekonneksjon, mer kjent som romvær, er en fundamental plasmaprosess hvor store mengder energi utløses som en magnetisk eksplosjon, som resulterer da i turbulente geomagnetiske stormer kollektivt. I sitt arbeid har Kolstø vist hvordan tyngre ioner, som for eksempel oksygenioner, endrer dynamikken og effektiviteten til disse magnetiske eksplosjonene, noe som er helt avgjørende for å få et fullstendig bilde av hvordan denne fundamentale prosessen fungerer. Dette hjelper oss videre å bygge opp presise modeller for innvirkning av solstormer på jorden, som igjen kan ha effekt på moderne teknologi og levesett. Marvin Kenert. For en meningsfull værmelding må værmodellene våre representere en rekke småskaleprosesser i atmosfæren, og alle disse representasjonene er usikre fordi de ikke kan simuleres, men må parametriseres. Kenert sitt arbeid gjør det mulig å tyde og analysere det komplekse samspillet mellom alle disse modellerte prosessene. Funnet i denne avhandlingen kan brukes til å identifisere mangler i modellen og styre modellutviklingen. Med andre ord, forbedre værmeldingen vår. Frida Johanne Lundevall. I avhandlingen blir forskjellige N-heterosykliske karben, NHC, sølvkompleks synteresert og testet mot kreftcellelinjer innen leukemi. Alle NHC-ligander var av en imidazolring, altså en organisk forbindelse. Lundevall har brukt forskjellige syntesemetoder eller fremstillinger for å få ulike funksjonaliteter på ulike posisjoner i en imidazolring. Disse funksjonalitetene viste seg å ha ulik effekt mot kreftcellelinjene, og det ble også funnet en trend innen de samme gruppene av funksjonalitet. Mohammed Amar Malik. Formålet med Genome-Wide Association Studies, GWAS, er å finne statistiske sammenhenger mellom genetiske varianter og fenotypiske egenskaper, altså egenskaper vi kan observere, av interesse. Malik sin avhandling viser at ikke-linjære maskinlæringsmetoder, som metoden Random Forests, kan brukes for høydimensjonal GWAS for å identifisere genetiske varianter som ikke plukkes opp av de linære metodene.
Mika Petteri Malila. Vinddrevne overflatebølger spiller en viktig, men ofte oversett rolle i samspillet mellom hav og atmosfære. Målinger av slike i åpent hav er midlertid viktig for validering av numeriske og statistiske bølgemodeller. Malila har brukt innovative fjernmålingsmetoder til å måle bølger i Nordsjøen og nordlige Stillehav for å samle observasjoner under ekstreme forhold. Resultatene bekrefter tidligere teorier og kan brukes til å avansere representasjon av bølgerelaterte prosesser i vær- og klimamodeller og til å forbedre sikkerhetsrutiner offshore. Fabio Mangini. Endringer i globale havnivå har vesentlige effekter på kystområdene, men regionale endringer kan avvike betydelig i forhold til global middelverdi. I dette arbeidet har Mangini benyttet en rekke typer av observasjoner for å kvantifisere ulike bidrag til havnivåendringene langs kysten av Nord-Europa, spesielt betydningen av variasjoner i vind. Resultatene gir en bedre forståelse av årsaken til og variabiliteten havnivåendringen langs kysten kan bidra til. Og de kan bidra til å bedre kvaliteten på klimamodellene og bedre varslene for regionale endringer i havnivået. Studien dokumenterer også at flere typer satellittbaserte målinger er en metode som kan anvendes i områder på jorden hvor vi har få andre målinger av havnivået. Erik Mørth. Økende gjennomsnittsalder øker også antallet gynekologiske kreftdiagnoser. Moderne bildeteknikker er et veldig viktig verktøy for å evaluere svulster, samtidig som økende mengde og flere kilder til bildedata som radiologene må tolke, øker kompleksiteten til medisinske bildedata. Mørth sitt arbeid handler om å legge til rette for interaktiv visualisering av slike data. Resultatene presenterer ulike metoder og prototyper for å håndtere utfordringene, og gjør det også mulig for medisinsk fagpersonell å analysere medisinske bildedata på en mer effektiv måte og videreformidle sine funn. Astrid Nybø. I design av vindturbiner er dagens enkle modeller for simulering av turbulent vind ikke tilpasset store vindturbiner til havs. Nybø har i sitt arbeid sammenlignet dagens modeller med mer realistiske vindmodeller og sett på hvordan ulike parametre påvirker laster på store vindturbiner. Resultatene viser at valg av vindmodell og atmosfæriske forhold spiller en stor rolle for å estimere levetiden til vindturbiner, blant annet på grunn av påvirkning av utmatting. Rikard Olsen. Glykoler er væsker med mange teknologiske anvendelser, blant annet som frysevæsker i bilindustrien og avisingsvæsker i flyindustrien. I dette arbeidet har Olsen simulert hvordan glykoler oppfører seg på molekylnivå nær overflater, samt hvordan miljøet de første nanometrene fra overflatene påvirkes. Olsen har brukt og videreutviklet mange beregningsmetoder og algoritmer tilgjengelig gjennom åpen kildekode. Resultatene gir verdifull innsikt i hvordan glykoler kan påvirke zeolitter for tørking av naturgass, integriteten til olje- og gassbrønner, såvel som integriteten til brønner for CO2-lagring. Så da vil jeg gratulere den første puljen med doktores fra Matematisk naturvitenskapelig fakultet.
da vil jeg invitere den andre puljen fra det matematisk-naturvitenskapelige fakultet. Lars Albin Severinsson. Behovet for beregningskraft øker raskere enn hastigheten til en enkelt datamaskin, noe som møtes med økt utbredelse av distribuerte datasystemer, spredt over et stort geografisk område. Dette paradigmeskiftet medfører mange tekniske utfordringer, forårsaket av blant annet forsinkelsesvariasjoner, den såkalte straggler-problemet. Dette kan svekke effektiviteten til distribuerte systemer betydelig. I denne avhandlingen studerer Severinsson metoder for beregninger av forskjellige typer motstandsdyktighet mot slike problemer for å muliggjøre et distribuert system og fortsette selv om noen noder ikke svarer i tide. Chris Alexander Kallevik Skeie. Lyn danner stråling som består av røntgen og gammastråling. I sitt doktorgradsarbeid har Skeie kartlagt observasjoner av stråling fra lynnedslag fra fly, som ble brukt sammen med datamodeller for å definere flere egenskaper av en fase av lynet kalt recoil leader. Skeie har også brukt observasjoner fra såkalte ASEM-instrumentpakken, som blant annet UiB har bidratt til, ombord i den internasjonale romstasjonen for å studere dannelse av jordiske gammaglimt. Prosjektet har bidratt til å få en bedre forståelse av de eksotiske og komplekse fenomenene jordiske gammaglimt og lyn. Ingrid Skiaga Skindaland. Prosjektet har vært en del av arbeidet for å sikre en mest mulig effektiv fremstilling av kontrastmidler som brukes i medisinsk billeddiagnostikk for å kunne stille tidlige og presise diagnoser. I sitt studie har Skinnerland identifisert flere reaksjonsprodukter og biprodukter som dannes under produksjon av kontrastmidler, og utført studier for å forstå dannelsen av disse. Den nye kunnskapen har vist seg nyttig i uttesting av ny teknologi i fremstilling av kontrastmidler ved Healthcare AS Lindesnes, og da legger jeg til at dette var en nærings-PhD. Ida Marie Solbrekke. Solbrekke har i sitt arbeid kartlagt de norske havvindressursene, sett på utfordringer og løsninger knyttet til vindkraftvariabilitet, samt pek på hvor det er optimalt å plassere fremtidige havvindparker på den norske sokkelen, ut fra kriterier som vindressurser, teknoøkonomiske aspekt, sosiale aspekt, miljøhensyn og maritime begrensninger knyttet til vind- og bølgeforhold. Resultatene fra arbeidet danner et kunnskapsgrunnlag som kan bistå blant annet regjeringen med vurdering av eventuelle områder som skal åpnes for vindkraft til havs. Sara Marie Stoppel. Som en av de vanligste årsakene til mage-tarm-infeksjoner representerer norovirus store utfordringer over hele verden, og mange matbårne norovirusutbrudd er knyttet til konsum av rå østers. I dette arbeidet utforsker Stoppel strategier som kan redusere risikoen for en infeksjon etter østerskonsum, og som kan bidra til å fjerne virus fra forurensede østers. Utvidet rensetid for østers i rent vann og varmebehandlinger før konsum er begge strategier som kan redusere risiko. Et utbredt problem for metoden for norovirusanalyse er falske positive påvisninger av smitteførende norovirus. I dette arbeidet ble endringer i metoden for viruspåvisning utredet. Erlend Storvik. Det er mange modeller i moderne vitenskap for sammenkoblingen mellom forskjellige fysiske prosesser er svært viktig. I denne avhandlingen utviklet Storvik en ny sammenkoblet modell som er tenkt brukt i forbindelse med kreftsvulstmodellering. I tillegg til å utvikle løsningsstrategier for flere viktige sammenkoblede differensialligninger,
ble disse testet opp mot klassiske metoder og viste seg å være både effektive og pålitelige. Lars Janssen Sverkeli. Nikotinamid adeninukleokleoid, NAD, et livsviktig molekyl som finnes i alle kroppens celler og som styrer mange av cellens funksjoner. Gjennom sitt arbeid har Sverkeli avdekket at den syntetiske giften Vacor dreper celler ved å aktivere enzymet SARM-1, som tømmer cellene for NAD. Resultatene beskriver en ny funksjon for dette enzymet og gir nyttig innsikt i samspillet mellom SARM-1, NAD og celledød, som da potensielt også kan drepe kreftceller. Alexios Theophilopoulos. Et isdekke består av mange lag akkumulert snø, hvis tykkelse avhenger av overflate massebalanse fra fortiden. Kan man da klare å anvende dette for å rekonstruere fortidens nedbør, kan dette være et viktig arkiv. I denne avhandlingen rekonstruerte Theophilopoulos overflate massebalanse av Grønlandsisen ved bruk av en isokron numerisk isflaksmodell og en innovasjonsmetode som gir viktig informasjon om utviklingen av isbreene og paloklima. Thomas Bernard Trautner. Datasett blir stadig mer kompliserte, samtidig som de vokser i størrelse, noe som gjør dem vanskelig å analysere og utforske visuelt. Trautner har forsket på å kombinere fordeler ved veletablerte visualiseringer og samtidig eliminere ulempene deres gjennom såkalte visualiseringshybridiseringer. Forskningen hans viser at slike hybrider har et høyere informasjonsinnhold, er svært anvendelige og kan forstås enkelt og raskt. Arne Tobias Ødegård. Såkalte kunnskapsløse bevis gjør at man kan overbevise noen om at noe er sant, uten å oppgi hvorfor det er sant. Dette kan brukes til å beskytte private data på internett. Dette brukes for eksempel mye knyttet til kryptovaluta. I dette arbeidet studerte Ødegård hvordan kunnskapsløse bevis kan skapes, og hvilke spesielle egenskaper de kan ha. Arbeidet resulterte i mer effektive kunnskapsløse bevis som krever mindre tillit og bygger på bedre matematiske formodninger. Og da vil jeg si tusen takk til alle kandidatene som deltok her i dag, og gratulere alle våre nye doktorer fra det matematisk-naturvitenskapelige fakultet. Ved det samfunnsvitenskapelige fakultet ble det høsten 2022 kreert 11 nye doktorer. 5 av de er til stede her i dag, og 6 deltar digitalt. Jeg vil be våre nye doktorer som er her om å komme frem. Burhan Fındıklı er den første avhandlingen som presenteres
her i dag, den dreier seg om høyere utdanningspolitikk i Tyrkia. Avhandlingen setter et søkelys på utdanningsreformer. Findikli analyserer politiske endringer innen høyere utdanning fra grunnleggelsen av Republikken Tyrkia i 1923 og frem til i dag. Findikli bruker historisk institusjonalisme som et overordnet teoretisk perspektiv. Studien gir økt forståelse av politikkutforming i høyere utdanning ved å bringe understuderte fenomener i forgrunnen, slik som militærets roller i de politiske reformene for høyere utdanning, eller i politikken til universitetsreformer under autoritære ettpartistater. Jakob Grandin. Hvordan gjøre bærekraft relevant for beslutninger her og nå? Klimaendringer baserer seg i økende grad på partnerskap i og mellom byer. Denne avhandlingen er basert på et kvalitativt feltarbeid om implementering av en ordning med Bus Rapid Transit i Addis Abeba og klimabudsjett i Oslo. Jakob Gardin har i arbeid utviklet en modell som viser hvordan lokale aktører jobber for klimaomstilling her og nå. Viktig er at modellen bidrar til å oversette klimaendringer fra abstrakte og langsiktige problemstillinger til konkrete tiltak her og nå. Akram Hussein. Hussein har forsket på autoritær kultur i Sør-Asia. Avhandlingen viser hvordan autoritære verdier kan forhindre demokratisk institusjonalisering. Autoritær kultur og verdiorienteringer fungerer dermed som mulige trusler mot demokratisk legitimitet, som kan ha alvorlige konsekvenser for opposisjonen, som da har betydelig relevans for styringssystemer i Sørøst-Asia. Ida Benedikte Juas. Juas har forsket på omsorgsovertagelse av nyfødte. Hun stiller spørsmålet: hvordan legitimerer staten omsorgsovertagelsen, og hvordan argumenterer foreldrene i disse sakene? Avhandlingen viser at saksbehandler og beslutningstaker går bakover i tid i saker som gjelder førstegangsfødende. Det innebærer at foreldrenes velferdshistorikk blir brukt som indikator på fremtidig evne til å være foreldre. Videre viser Juas at foreldre kommer med komplekse motsigelser mot omsorgsovertagelse. Dette skjer gjennom både rettferdiggjøring og unnskyldning av den påståtte fremtidige omsorgsevne. Hanna Kvamsås, dreier seg også om klima. Spørsmålet er: hva er helhetlig klimatilpasning, og hvordan får vi dette til? Kvamsås har forsket på hvordan Bergen og Tromsø kommune inkluderer blågrønn infrastruktur som del av sin klimatilpasningsstrategi. For eksempel blir vannrør som før var underbakken nå del av lokal arealplanlegging, og dermed politisert og aktualisert i klimapolitikk, arealforvaltning og byutvikling. Et hovedbidrag fra avhandling er at den viser empirisk potensiale for kollektiv verdiutvikling i klimatilpasningsarbeidet. Eduard Romanenko. Karbonfangst og karbonlandring, forkortet CCS, er en aktuell klimateknologi for å oppnå store reduksjoner i CO2-utslipp. Dette er imidlertid ennå svært dyrt i forhold til satsing på fornybar energi. Romanenko studerer politiske initiativer som kan gjøre karbonfangst og lagring lønnsomt gjennom bruk av subsidier og av skattlegging av utslipp. Avhandlingen undersøker potensialet for markedsløsninger med kommersiell utnyttelse av CO2 fra oljeinnvinning, men for å lykkes med CCS trengs økonomiske insentiver for å regulere markedet. Anja Salzmann.
Mobiljournalistikken har åpnet nye muligheter, og bruken av mobil innen journalistikk fremmer innovasjon og nye praksiser. Men til en pris. Salzmann kombinerer empiriske og teoretiske analytiske forskningstilnærminger for å undersøke hva ansvarlig innovasjon innen mobiljournalistikk er. Avhandlingen viser at uansvarlig og risikofylt bruk av mobilteknologi kan undergrave demokratiets fundamenter. Det kan skje gjennom privatisering av kunnskap og kunnskapsproduksjon, omfattende dataekstraksjon og kommersielt motivert overvåking. Lisa Marie Måsedvåg Selvik. Tema er kampen for demokratiet i etablerte demokratier sør for Sahara. Selvik har undersøkt hvordan prosesser for å regulere og lovfeste liberale rettigheter utspiller seg i Afrikas flerdemokratier. Hun viser hvordan politisk og strategisk handling påvirker folkets oppfatning av hvilken plass liberale rettigheter og den som kjemper for dem har. Samlet gir avhandlingen et komparativt perspektiv på politikken som utspiller seg rundt liberale rettigheter i afrikanske demokratier. Tan Tut Sue. Hvordan kan vi bruke AI, med andre ord også maskinlearning, for å gjøre videoredigering like enkelt som å redigere tekst? Avhandlingen utforsket AI i videoredigering og svarer på hvordan AI kan brukes for å støtte videoredigering fra et praktisk og menneskelig AI-interaksjonsperspektiv. Spørsmålet er hva vi kan og hva vi ikke kan tilby når det gjelder å lagre bedre videoredigeringsverktøy. Resultatet er et mer realistisk og praktisk syn på kunstig intelligens, AI, i videoredigering. Eileen Holtan Torgersen. Hvordan kan mennesker tilpasse seg ustabile omgivelser og leve gode liv når naturen kontinuerlig truer med utslettelse av hjem, infrastruktur og sosialt liv? Ved å studere hvordan mennesker lever på verdens mest aktive vulkan i Hawaii, viser Torgersen hvordan lokale former for kunnskap oppstår i rommene mellom vestlige og hawaiiske former for geologisk vitenskap. Denne kunnskapen gjør folk motstandsdyktig når naturen utfordrer samfunnet med vulkanutbrudd, jordskjelv og tropiske stormer. Salla Turunen. Humanitær diplomati er tema for den siste avhandlingen som vi presenterer nå her i dag. I en verden preget av kriser, væpnede konflikter og hyppige naturkatastrofer forventes humanitære behov å øke. I sin forskning har Turunen undersøkt hva humanitært diplomati er, og hvordan det arter seg i FN-sammenheng. Hun viser at humanitært diplomati skiller seg fra annet diplomati med egne ideologier, karaktertrekk og praksiser. Når det gjelder praksis av humanitært arbeid, balanserer diplomater i FN mellom humanitære idealer og pragmatiske realiteter. Det samfunnsvitenskapelige fakultet. Gratulerer alle våre nye doktorer.
Ved det psykologiske fakultet ble det høsten 2022 forsvart 9 doktoravhandlinger. 8 av våre doktorer er til stede i dag. Fakultetet vil takke Helse Bergen, Extrastiftelsen og Forsvarshøgskolen i Sverige for deres bidrag til å finansiere disse doktorandene. Så da vil jeg be doktores fra det psykologiske fakultet om å komme opp på podiet. Hedda Dørli. Hedda Dørli har i sitt doktorgradsprosjekt undersøkt hva størrelse og lokalisasjon av et hjerneslag har å si for afasi. Hovedfunnet er at skader i flere områder i venstre hjernehalvdel ser ut til å være viktige for både grad og type afasi. Doktorgradsarbeidet belyser viktigheten av en helhetlig tilnærming til personer med afasi, som også omfatter å ivareta livskvalitet i alle faser etter hjerneslag. Thea Gregersen. Hvem er bekymret for klimaendringene, og henger bekymring sammen med handling, og hvilke konsekvenser tror egentlig folk at klimaendringene vil ha i landet de bor i? Avhandlingen til Thea Gregersen er basert på funn fra 2 store tverrnasjonale spørreundersøkelser, og setter søkelys på hvordan mennesker i Europa oppfatter klimaendringene. Hun avdekket blant annet at klimabekymringen er høyere blant de som tror at klimaendringene er menneskeskapt og vil ha negative konsekvenser, og at denne sammenhengen var sterkere for de som plasserte seg lenger til venstre på det politiske spektret. Øystein Løvik Hopprekstad. Hvilken rolle spiller tidligere erfaringer når man blir mobbet på jobb? Øystein Løvik Hopprekstad har i sin avhandling gjennom 3 studier undersøkt betydningen av det å ha blitt mobbet tidligere i livet i møte med begynnende mobbing på arbeidsplassen i dag. Samlet sett tyder resultatene på at arbeidstakeres tidligere eksponering for mobbing, enten i barne- og ungdomsårene eller på arbeidsplassen i voksen alder, det har begrenset betydning både når vi skal forstå utviklingen av mobbing blant arbeidstakere og utviklingen av helseproblemer hos utsatte. Praktikere som vil forstå, forebygge og håndtere mobbing på arbeidsplassen bør derfor fokusere mer på miljømessige aspekter, såsom arbeidsmiljøfaktorer, ledelse og organisasjonens kultur og klima. Peder Hyllengren er her digitalt. Han har i sitt doktorgradsprosjekt forsket på lederskap i kritiske situasjoner. Norske og svenske soldater, offiserer og politimenn ble undersøkt for å se på hvordan tillit, moralsk stress og tilpasningsevne virket inn på lederskap. Han avdekket at emosjonelt stabile ledere bygger tillit raskere, og at fraværende ledere har motsatt effekt. Lederskap synes også ha stor betydning for hvordan teamet håndterer moralsk stress, og dermed blir det avgjørende hvordan organisasjonen støtter lederen. Det virker også å være viktig for ledere i uventete kritiske situasjoner å kunne balansere innspill fra gruppen og behovet for raskere beslutninger. Funnene er til nytte for opplæring og utvelgelse til ledere som skal fungere under kriser. Smitti Kallon. Presentasjonsangst er en av de vanligste fryktplagene blant ungdommer. Man antar at omtrentlig 30% opplever så mye presentasjonsangst at det går ut over skolehverdagen. Smitti Kallon har i sitt PhD-prosjekt gjennom 2 studier, et av dem en randomisert og kontrollert studie, undersøkt om virtual reality-trening for ungdom er gjennomførbart,
og om det reduserer presentasjonsangst. Funnene i avhandlingen viser at selvveiledet, hjemmebasert virtual reality-trening, det er mulig, og også at ungdommene som fikk slik trening hadde nedgang i angstsymptomer. Eirin Kolberg. Personer med demens endrer ofte døgnrytmen sin, i tillegg til at de får mer av symptomer knyttet til depresjon, angst, agitasjon og søvnforstyrrelser. Lys er det viktigste signalet for døgnrytmeregulering, og lys påvirker søvn, humør og atferd. Eirin Kolberg har i sitt doktorgradsarbeid undersøkt om økt dagtidsbelysning ved demensavdelinger på sykehjem kan bøte på dette. Samlet viser avhandlingen at det er potensiale for forbedring av lyset ved demensenheter, men resultatene fra den kliniske delstudien med lysbehandling var blandete. Avhandlingen belyser alvorlige metodeutfordringer i studier på feltet, men slår fast at kunnskapen samlet sett tilsier at man bør sikre tilstrekkelig belysning for beboere på sykehjem. Randi Liseth. Søvnforstyrrelser er vanlig i svangerskapet, men med økt forekomst i siste del av svangerskapet. Formålet med PhD-prosjektet til Randi Liseth var å undersøke søvnmønstre hos gravide kvinner og med et ikke-medikamentelt hjelpemiddel, det vil si briller som blokkerer helt eller delvis for blått lys, hadde positiv innvirkning på søvnen. Friske, gravide kvinner ble utstyrt med slike briller. Prosjektet avdekket at blålysblokkerende briller hadde en klar beskyttende effekt på døgnrytmehormonet melatonin hos gravide kvinner i tredje trimester. Astrid Knutsdatter Lenvik. Elever med ekstraordinært læringspotensial har behov som krever tilpasninger i skolen, men det er lite kunnskap om hvordan skole og lærere tilrettelegger for elevgruppen. I avhandlingen undersøker Astrid Lenvik opplæring i grunnskolen for evnerike elever gjennom spørreundersøkelse og intervjuer med elever og lærere. Hun avdekket at handlingsrommet for differensiering og tilpasning er langt større i lovverket enn det som oppleves blant informantene. Å få dette til med en god tilpasning forutsetter at lærerutdanningen gir sine studenter mer kunnskap, at man gjør mer tydelig de mulighetene som ligger i lovverket, og at skoleeier legger til rette for en bedre organisering av undervisningen lærerne imellom. Grete Kalleklev Velure. Strålebehandling for kreft i bekkenområdet kan føre til at vevet får alvorlige og kroniske stråleskader, men dette er lite studert. Formålet med doktorgradsarbeidet til Grete Kalleklev Velure var å få mer kunnskap om symptombyrde og livskvalitet hos kreftoverlevere som gjennomgår hyperbar oksygenbehandling for stråleskader i bekkenet, det vil si trykkammer. Behandling. Ved oppstart av den daglige 6-ukersbehandlingen rapporterte deltakerne blære- og tarmsymptomer, psykisk belastning og redusert livskvalitet. Men deltakerne opplevde symptombedring underveis i den langvarige behandlingen og opplevde svært lite og få bivirkninger. Etter trykkammerbehandling rapporterte deltakerne redusert symptombyrde og bedre livskvalitet, og dette varte ved etter 6 måneder. Til Psykologisk fakultet gratulerer alle våre nye doktorer.
Ved det humanistiske fakultet ble det kreert 6 nye doktorer siden forrige promosjon. 3 er til stede her i dag, og 3 presenteres digitalt. Da vil jeg be våre nye doktorer som må komme opp på scenen. Hanna Akkermans. Før internett fantes, det allerede eksempler på elektronisk litteratur, fordi folk som jobbet med data hadde glede av å eksperimentere med skjønnlitterære uttrykk. Da internett ble mer tilgjengelig, utviklet denne kunstformen seg videre som digital litteratur, og inkluderte multimediale, navigasjonsmessige og animerte aspekter som er viktige for verkets betydning. Akkermans har særlig undersøkt forholdet mellom forskningen på elektronisk litteratur og kunstformen selv. Det har hun gjort ved å se på ulike grensesnitt, etablering av offentlige databaser og digitale publiseringsplattformer. Slike akademiske grensesnitt har også grepet inn i hvordan kunstformer selv har utviklet seg, og kunstforskere må derfor være bevisst på at deres virksomhet virker tilbake på kunsten. Jalaluddin Ibrahim presenteres digitalt. En av de språklige endringene de siste 10 årene er den raske utviklingen av kvotative uttrykk, spesielt i unges tale. Jalaluddins avhandling er en studie av anskaffelse og formidling av kvotativer i nigeriansk-engelsk narrativ diskurs. Oppgaven utforsker hvordan de nigerianske engelsktalendes valg av de forskjellige sitatene er betinget av både språklige og sosiale faktorer. Oppgaven forklarer også de diskurspragmatiske funksjonene til de hyppigste sitatene i nigeriansk engelsk, og beskriver hvordan brukerne har et spekter av uttrykksfullhet i interaksjoner. Oppsummert gir oppgaven innsikt i å forstå mekanismene for språklig endring, og hvordan det engelske kvotativsystemet er tilpasset nigeriansk engelsk. Therese Nesset presenteres digitalt. I avhandlingen søkte Therese Nesset uttrykk for rural livsstil gjennom en studie av ressursutnytting og rester etter materiell kultur avdekket på 5 middelaldergårder på Vestlandet. Formålet var å undersøke hvordan bønder bevisst eller ubevisst kommuniserte sosiale, økonomiske og kulturelle forhold gjennom daglige handlingsmønstre og romlig organisering. Studien viser at livsstil kommer til uttrykk gjennom tilpassing av en felles jordbruksstrategi og utøving av ulike håndverk. Her var det tydelige fellestrekk uavhengig av sosial status og naturlige forutsetninger. Variasjoner i sosiale og geografiske forhold kom i større grad til uttrykk i andre forhold som byggeskikk og matkulturer. Wasim Rustom presenteres også digitalt. Avhandlingen omformulerer spørsmålet «Hva er nytten av litteratur?» ved å spørre hva litteraturen selv har å si om nytte. Oppgaven tilbyr nye lesninger av William Wordsworths romantiske poesi, den estetiske kritikken av Walter Pater og Oscar Wilde og Virginia Woolfs modernistiske fiksjon. Langt fra å avvise nytte, ber disse verkene oss om å revurdere hvordan vi definerer det nyttige, hvordan vi gjør vurderinger om det, samt hvordan vi kan bruke litterære tekster. Avhandlingen bidrar derfor til pågående debatter om litteraturvitenskapens tilstand og dens kritiske metoder ved å hente ut ressurser til kritisk praksis fra de litterære verkene selv. Kristine Sævold. Sævolds avhandling er et bidrag til å dokumentere skatteparadisenes historie med fokus på britisk kontekst og gå inn i hvordan skatteparadiser ble til i en formativ fase på 1960- og 70-tallet. Studien bygger på kilder fra offentlige britiske arkiver
og argumenterer for at det britiske skatteparadissystem ikke var et resultat av en sentralt styrt politikk for å sikre britiske økonomiske interesser, som ofte fremsatt, men heller et resultat av pragmatiske løsninger, lite administrativ samstemthet og mangel på politisk retning. Studien bidrar til en refleksjon over kapitalismens historie, og forsterker et inntrykk av at private interesser har lykkes i å etablere liberale løsninger i en økonomisk periferi, mens skatter og reguleringer økte i industristater. Den bidrar også til en forståelse av hvordan nedarvede systemer gjør det vanskelig å regulere selskaper og kapital i samtiden. Sindre Olausen Söderström. Er det slik at logikk bør defineres som studie av korrekt resonering? Og hva vil det egentlig si å resonere logisk? I sin avhandling argumenterer Söderström for at logikk og resonering er konseptuelt forskjellige og beholdes adskilt. Ved å gjøre denne distinksjonen argumenterer Söderström for at man da blant annet kan gjøre rasjonelle teorivalg i logikk uten å måtte anta de samme reglene man forsøker å avgjøre riktigheten til. Videre viser Söderström hva det vil si å resonere i tråd med logiske regler, og når dette er berettiget. Det humanistiske fakultet gratulerer alle sine nye doktorer. Da vil jeg takke alle fakultetene. Og så skal vi nå få dagens tale på vegne av våre nye doktorer. Taleren kommer fra det medisinske fakultet. Scenen er din, Lorentz Linde. Takk for det. Kjære alle sammen, gratulerer ikke bare med dagen, men også med bragden. For 4 år siden la jeg ut på en reise. En reise i den vestnorske fjellheimen. Billetten jeg mottok var et 4-årsstipend fra Universitetet i Bergen. Og fjellområdet jeg skulle reise til, det het Medisinsk fødselsregister. Målet for reisen var å bestige et fjell som heter postpartum blødning, altså alvorlig blødning i fødsel. Et fjell som har blitt besteget av mange nasjoner tidligere, men aldri i fødselsregisteret, og aldri via de rutene vi hadde planlagt. På verdensbasis er postpartumblødning den enkeltårsaken som tar livet av flest kvinner i forbindelse med graviditet og fødsel. Siden 1978 har det kun dødd 10 kvinner av postpartumblødning i Norge, og ingen de siste 10 årene. Vi har et velfungerende helsevesen. Andre nasjoner har det ikke. Kjære universitetsledelse, jeg er takknemlig for at universitetet tildelte meg midler til å gjennomføre et prosjekt innenfor temaet kvinnehelse, hvor resultatet av studien ikke påvirker balansen i et sykehusbudsjett, men som gir økt kunnskap om en meget vanlig dødsårsak blant verdens kvinnelige befolkning.
Jeg mener dette er et eksempel på et samfunnsansvar som universitetet bør fortsette å ta, også i trange økonomiske samfunnstider. Som ved alle store ekspedisjoner, så reiste også jeg som del av et team. Og det er to personer jeg vil trekke frem. Den første er min hovedveileder, Katrine Ebbing, som med kompass i hånden ledet oss med stø kurs gjennom steinur og krattskog mot målet. I tillegg professor emeritus Svein Rasmussen, som har vandret i medisinsk fødselsregister i en mannsalder, og kan både nord, sør, øst og vest av alle variabler vi ville støte på ferden. I tillegg til disse hadde vi medarbeidere som testet mitt utstyr, mine hypoteser og mine planer. Og meteorologer som kunne melde om vær og vind og forskning i annet landskap, om hvordan vi kunne lære av andres ekspedisjoner i lignende terreng. Kjære alle nye doktores, dere har alle vandret i hver deres fjellheim. Dere har alle hatt et team rundt dere. Noen har vandret i dype daler, andre over uendelige vidder. Vi har gått på merket sti, og vi har gått i fremmed terreng. Vi har opplevd solskinnsdager, men også møtt på overraskende væromslag med motvind, regn og snø. Å vandre som et team på lange turer og utflukter, eller å samarbeide tett med andre, kan være intenst og utfordrende. Jeg for min del har knyttet noen tette vennskapsbånd, også på tvers av generasjoner. Vennskapsbånd som vil vare. Og jeg vil oppfordre dere alle, både veiledere og nye doktores, uansett hvordan reisen deres har vært, gå videre som venner og ta vare på de vennskapene dere har knyttet, så de varer livet ut. Kjære alle fremmøtte, jeg vil på vegne av alle nye doktores takke rektor og universitetsledelse, dekaner, instituttledere og senterledere, for at vi har fått gjennomføre våre ekspedisjoner i doktorgradenes mange landskap. Jeg vil takke alle veiledere, alle medarbeidere, alle labteknikere, alle som samler data og administrerer våre registre, alle brukerrepresentanter og alle pasienter. Takk for at dere har bidratt, alle, på hver deres måte. Sammen har vi alle bidratt til at samfunnets kunnskapsreise har gått ett lite skritt fremover. Og sist, men ikke minst, så tror jeg har alle nye doktores i ryggen og med meg når jeg sier at vi vil takke ektefeller, partnere, familiemedlemmer og venner som har akseptert at vi til alle døgnets tider har vandret i forskningens altoppslukende landskap med frister, innleveringer og ikke minst til slutt i dag seire. Tusen hjertelig takk. Jeg må visst åpne opp for spørsmål. Vi må jo også få lov til å takke deg. Tusen takk for en flott tale og en liten gave på vegne av universitetet. Det var bare hyggelig. Da er vi faktisk ved veis ende for i dag. Tusen takk til alle dere som fulgte med oss der hjemme. Og tusen takk til publikum her, og gratulerer igjen til alle våre nye doktores. Nå får vi fanfare og utmarsj igjen.
Og da vil jeg invitere dere alle sammen ned i Café Christi til mottakelse etterpå. Det er i etasjen under her. Thank you.